Toskana regnes som være renessansens fugge, fordi det var der de eldste kjennetegnene av renessansens stil ble funnet. I byer som Firenze, Siena og Pisa har man funnet store palasser og monumenter som var bygget i renessansens stil. De eldste bygningene ble laget på slutten av 1300-tallet, og det er det som regnes som starten på den italienske renessansen. Roma og de fleste byene sør i Italia lå i ruiner etter korstog, i motsetning til de nordlige byene i Italia, som var blant de rikeste i Europa. Renessansen startet i disse rike byene nord i Italia, før det spredde seg til resten av Europa, og utløste den nordlige renessansen. Giovanni Boccaccio var en betydelig figur innen italiensk litteraturhistorie, og videre en av renessansens grunnleggere. Selv om han studerte jura og handel i årevis, lå Boccaccios hovedinteresse ved gamle dikter og ved datidens skjønnlitterære litteratur. Hans største verk, Decameronen, har vært berømt i over 600 år, og har alltid kastet en stor innflytelse på kjente forfattere gjennom årene, for eksempel Francesco Petrarch, som oversatte Decameronen til latinsk, og William Shakespeare, som brukte noen avsnitt som inspirasjon for hans egne tekster. Ved siden av å være en forfatter, blir Giovanni av og til også referert til som humanismens fader. Giovanni Boccaccio ble født i året 1313 i Italia, men eksakt hvor og når er ukjent. Foreldrene hans tilhørte overklassen, og Giovanni deltok i en skoleopplæring i Florens og ble med 10 år tatt inn i farens firma, for så å bli videre utdannet i Napoli i 1327. Men unge Giovannis fokus sto ved å skrive litteratur som kombinerte eldre og datidens tekster. Han ga opp studiet, etter hvert fant seg en kone med navnet Filippa Metta, og begynte å jobbe for byen Florens til blant annet diplomatiske oppgaver med andre omliggende byer. Her i 1350 begynte også hans livslange vennskap til Petrarch, og i 1358 skrev han sin Decameron. Decameron regnes som Giovanni Boccaccios viktigste verk. Decameron er en samling som består av 100 noveller. Denne novellesamlingen ble skrevet i årene mellom 1350 og 1353. Teksten er skrevet i middelalderen, man kan derfor kjenne igjen tanker og verdier fra middelalderen i tekstene. Boccaccio brukte ofte bilder eller metaforer for å få fram budskapet sitt med den middelalderende tankegangen. Mange av tekstene i Decameronen var derfor preget av pikante fortellinger, altså litt spesielle fortellinger eller fortellinger med særpreg. I tillegg var tekstene i Decameronen også preget av erotikk og tragedie. På den tiden Decameronen ble skrevet, herjet fortsatt svartedauden i Europa. Dette er noe som går igjen i tekstene, og tekstene regnes som gode og troverdige skildringer om hvordan pesten påvirket menneskene, da spesielt hvordan menneskene ble sendt ut, da med tanke på byllene de fikk. Tittelen Decameronen betyr Tidagersverket, og rammefortellingen i boka gir oss bakgrunnen for denne tittelen. 10 ungdommer flykter fra pesten som hjemsøker byen Firenze, til et hus på landet. For å få tida til å gå, forteller de hverandre historier. Alle må finne på en ny historie hver dag, og etter 10 dager har de fortalt 100 noveller. Fortellingen ender med at de drar tilbake til Firenze.